Ja, god morgen, venner. Er det noe mer deprimerende i verden enn å ligge i sengen og høre at det regner hølje ned ute? Men i dag, er det ikke en sånn dag. Ja, de svake skyene der, de kommer ikke til å vare lenge i denne kraftige varmen. De tørker snart opp. Ja, værmessig så er det en riktig nydelig dag, dette her. Denne helgen er det erklært sorg i Extremadura etter at natt i går en buss ble påkjørt av en anleggsmaskin, havnet på taget, og Badros, nabobyen vår, mistet 5 av sine kjekke ungdommer. Så alle TV-kanaler har nå sørgebånd i hjørnet på sendingene her i Extremadura. Jeg tenkte bare skulle vise en liten spansk spesialitet. Det å parkere i rundkjøringer. For en spanjol er det den mest naturlige saken i verden. Altså, hva er en rundkjøring til for, hvis du ikke kan parkere det? Litt charmerende. Det er trist med alle disse nye reglene som de har innført. For eksempel parkometeravgift. Det er jo det er noe dritt. For det hindrer jo den der kjekke spanske dobbeltparkeringen. Den er jo så charmerende. Hvor du bare setter blinklyset på, og så bare parkerer du midt i gaten. Og jeg tenkte hvis det skulle bli slutt på det å parkere i rundkjøringer. Nei, det der er ikke så kjekk utvikling. Ja, dere har vel sikkert fått med nok bilder fra den utstillingen på alle dager. Det finnes et meget bra program, om jeg så må si, om den utstillingen som ble ferdig opplastet i natt. Så vi går rett på været. Vi får bare ha en fin dag. Det blir en nydelig dag her i Mérida i alle fall. Værmelding for Mérida 10. mai. Det ventes 32 grader i dag. Ingen skyer. Litt kjøligere i morgen. Men fremdeles høye temperaturer. Og det skal holde seg høye temperaturer. Og ingen skyer i hele uken som kommer. Regn, det er vanskelig å finne. Du må på båt ut i Middelhavet. Det er kanskje lettere å bade i Middelhavet hvis du vil bli bløt. Skyer er det lite av. Det ser heldigvis ut som det er lett skydekke i både Rogaland og i Danmark. Her ser vi temperaturfordelingen. Det er jo litt rødere hos oss enn i Norge da. Temperaturene skal være relativt høye. Mens de på mandag og tirsdag skal gå litt ned, så kommer de opp igjen ifra onsdag. Det er ingen grunn til å tro at vi skal fryse i Mérida, den nærmeste tiden i alle fall. Ha en riktig fin dag med ETV Mérida.